President, Høyre deler selvfølgelig representanten Nordtuns bekymringer. Det har vi gjort ganske lenge. For ca. 2 år siden så fremmet Høyre et forslag her i denne salen, hvor vi ba om en helhetlig gjennomgang av befalsordningen. Dette forslaget ble jo ikke vedtatt, dessverre. Men jeg er jo blitt atskillig større optimist i dag når jeg hører både initiativet fra interpellanten og også hører representanter fra regjeringspartiene ytre seg som de gjør. Og såpass sterkt som de også gjør attpåtil. Representanten Nordtun kaller dette for dårlig personalpolitikk, og det har han sikkert helt rett i. Og representanten Laila Gustavsen erklærer dagens situasjon som meningsløs. Derfor tror jeg forsvarsministeren ganske trygt kan ha enda djervere mål enn det som statsråden gir uttrykk for når han sier han planlegger å legge frem en mer helhetlig strategi med hensyn til personellsituasjonen. Jeg tror tida er inne nå, også på bakgrunn av at det er svært stor, bred politisk enighet om at vi ikke kan leve videre med dagens situasjon, hvor Norge er i en situasjon etter alle praktiske formål som mangler vi arbeidskraft. Hittil har den største utfordringen for Forsvaret vært å kunne makte å løse oppgavene økonomisk, men vi ser mer og mer at utfordringen ligger også i like stor grad på den personellmessige siden. Forsvaret blir mer og mer spesialisert, som interpellanten har vært inne på. Det betyr at det er en institusjon i en enorm omstilling, hvor de fleste sektorer og avdelinger krever spesialutdannet personell. Det betyr at i en situasjon hvor det er etterspørsel etter arbeidskraft, og hvor Forsvarets personell i betydelig grad er etterspurt, så ser vi nå at nå dukker det opp eksempler på at vi investerer betydelige beløp i utstyr, jamfør fartøy som koster flere milliarder, som vi på grunn av mangel på faglig utviklet og utdannet personell ikke er i stand til å bemanne og la være operativt. Dette er dårlig økonomi, og jeg føler at vi er ganske enige om at dette er vi nødt til å gjøre noe med. Og derfor så er det prisverdig at statsråden har den tilnærmingen han har til dette spørsmålet. Personalsituasjonen i Forsvaret er lite omtalt i forsvarssjefens militærfaglige råd. Det er prisverdig at denne tematikken er berørt i årstalen i Oslo Militære Samfunn, og det kan jo tyde på at vi kommer i en situasjon hvor vi får diskutert dette på alvor i Stortinget. Vi kan ikke forvente at organisasjonene i Forsvaret skal være de som er pådriverne i dette spørsmålet. Langt derifra. Hvis det er noen som har trodd det, så må de ha ventet for lenge, og i alle fall forgjeves. Vi har en avdelingsbefalssituasjon som gjør at vi trenger ikke å vente lenger for å få flere eksempler på at dette personell som er godt utdannet, slutter når de er 26-27 år. Hvem ønsker å ta fatt på en karriere hvor de vet at de blir lempet ut når de blir 35 år? Og i dag ser vi en situasjon hvor vi jobber intensivt med å få folk til å stå i avtalen til de blir 35 år. Og paradokset er jo som regel sånn at når de er blitt 35 år, så er de altså på høyden av sin karriere, og så er det altså ut og vekk, men som det heter på skøytespråket. Derfor så håper jeg at vi nå lar ord gå til handling, at Stortinget kan få en sak om en helhetlig gjennomgang av personalsituasjonen i Forsvaret. Det er et godt initiativ tatt av interpellanten, og nå ligger ballen bokstavelig talt for oppfølging i Forsvarsdepartementet. Takk, president.